Christensen sind online. Grace? Kristiansen? Ja, Kristiansen skulle dra til just da. Grace, han driver med noe sånne her skolegreier. Skjedde med lyset? Det er ikke noe som har skjedd med lyset her. Er det ikke det? Er det ingen rekrutter her i dag? Jo, du er. Det er ikke mer som skal til, da. Ja, oppstilling, ja, det har jeg gjort. Anmelding. En pappa stiller to mann. To mann kommer, en mann perm, resten uvisst, åtte mann alle. Takk. To er det noe som har en pen? Jeg har en pen, vil du ha min, eller? Ja, kan jeg få låne pennen din? Ja. Få en pen også med. Her. Her er en pen. Ah, shit. Du hever ikke høyt nok, han står her oppe. Her, ok, en pappa, fire mann. Det, vi blir fire, som jeg vet. Mottatt. To pappa. To pappa stille, fem mann, åtte mann galle. Takk, vet om det kommer flere? Nope. Takk. Kjøp opp på fem mann, elve mann, alle. Mm-hmm. Vet om det kommer flere? Nope. Takk. Og Victor? Vi stiller fem mann, seks mann, full crew, ukjent om siste mann kommer. To vogner sala opp og bemanna med kusk og... Vi mangler en kusk, men vi har nok ammunisjon til å... Og motorolje, kan man si, til å lube fotroppen, det skal gå greit. Bra. Takk. Bra, da sier vi hvil, og så møtes vi nede som vanlig. Hvem som er en pappa her? Det er P. Hansen. Ja, se Andreasen kommer nå. Ja, det har jeg sett. Han er en av de fire jeg har telt. Nei, bra. Bra. Velkommen tilbake på... til Pantera. Kort om hva vi har å vente da, det er jo klokka i det operasjonen i dag starter, vil være klokka 15.00. Det betyr at vi starter i dagslys. På Pantera så varer dagslyset en god stund. Så vi har noen timer med dagslys foran oss, så mest sannsynlig vil vi operere kun i dagslys. Jævla lang brief. Og det stryk siste, eller? Nei. Når operasjonen starter vil klokka være 15.00. Det er da 40 minutter, rettelse, 38 minutter fremå. Det betyr at vi opererer i dagslys i dag, og vil mest sannsynlig gjøre det under hele operasjonen. Men vær forberedt med lysforsterkingsoptikk i det tilfellet hvor vi måtte fortsette ut i en kveldstimen og nattestimen. Været er forventet overskyet. Men ikke meldt om det samme vær vi opplevde på onsdag, med snødrev, tåke og så videre. Så noe bedre er å forvente i dag. Kort lendeorientering. Er det noen som ser pila mi på kartet? Ingen som ser peker? Nei. Da får jeg bruke ord. Vi er alle kjent med hvor vi avsluttet på onsdag. Ser alle punkter Boston? Ja, bra. Sør for punktet Boston så er det en liten hytte som kalles for Vresik. Det er punktet man avsluttet sist.
på grunn av været. Markert nå på kart. Punktene, eller rettelse veiaksen, mellom Travisio og Boston er nå sikret av Strike Group Valkyrie. Og det gir oss litt frihet til å bevege oss i området uten å måtte sikre flankene til enhver tid. Situasjonen er jo som tidligere. NATO er på Pantera på grunn av cyberangrep som har rammet internasjonalt. Disse har sporet til Pantera og organisasjonen Shanghai Cooperation Organization, som har sitt hovedsett og fungerer som øverste myndighet på øya. Stort strømforbruk på øya, i tillegg til tidligvis høy termiske målinger på diverse forskningsanlegg, underbygger den teorien om at cyberangrepene faktisk kom herfra. NTF var jo blant de aller første styrkene på Pantera, og har bidratt som en del av Strike Group Valkyrie til å sikre dette brohodet, og deretter fungert som et spydspiss i jobben med å ta territoriet og lete etter opprinnelsen til cyberangrepet. Siden onsdag har Strike Group Valkyrie altså sikret området mellom Tarvisio og frem til Kranskia Gora, eller Boston som det heter på kartet nå. Dette har åpnet ytterligere opp for operasjoner mot Arnoldstein Airport. Fienden, SCO, Shanghai Cooperation Organization, dette er en privat multinasjonal organisasjon, uavhengig av noen regjeringer. De har en tilsynelatende legitim front, men opererer sannsynligvis i en mørk grå zone bak den. De siste årene har de investert tungt i teknologi. SCO har en gruppe sikkerhetskontraktører som fungerer som en privat hær her på Pantera. Denne grupperingen er velutstyrt og høyteknologisk, i tillegg til å være delvis godt trent med elementer som har mye stresserfaring. Andre egne. NTF opererer innenfor Strike Group Valkyrie, som består av den norske fregatten KNM Raude, som vi nå står på, en amerikansk carry group med all den luftstøtt som følger med denne, samt en økende mengde landstyrker på selve Pantera. Oppdrag. NTF skal ta Arnoldstein Airport og sikre denne frem til Strike Group Valkyrie kan ta over objektet i den hensikt til lette egen forsyning og logistikk, samt nekte fienden det samme. Vær forberedt på å sikre områdene rundt Arnoldstein Airport. Utførelse. Planen min for i dag er som følger. NTF skal ta Arnoldstein Airport. Dette vil gjøres ved at infanteriet først vil ta og sikre Lewis. Deretter vil Strike Group Valkyrie starte et skinnangrep mot Arnoldstein Airport, hvorpå infanteriet vil ta Parker og deretter bevege seg videre mot selve Arnoldstein Airport. Kavalleriet vil ta høyden sør for Arnoldstein Airport og derfra yte ildstøtte til infanteriet. Viktige punkter for operasjonen i kveld vil være hurtighet, kraftsamling i Parker og inn mot Arnoldstein Airport og overraskelse. Hurtigheten og kraftsamlingen og overraskelsen, disse tre punktene, henger sammen i og med at vi har støtte fra Valkyrie som vil starte innlede angrepet fra vest. Noe som jeg håper vil utløse en eventuell QRF for reserve og åpne opp for vårt angrep, det egentlige angrepet som kommer fra øst, fra oss. For at ikke fienden skal kunne områ seg og kunne reorganisere seg før vi kommer inn på flyplassen, så er det viktig at vi benytter tida godt og er raske i fremrykninga. Noe dere kanskje legger merke til i planen nå er jo at punktet Gary ikke vil oppklares og sikres før vi tar selve flyplassen. Dette er jo nettopp på grunn. Vi tar spørsmål til slutt. Hvem er det som prater? Jeg må mute seg selv, Olsen. Olsson. Det er C. Andreas. Jeg vil se. Ja. Grunnen til det er at vi har fiendens stillinger mest sannsynlig vil være ligge langs veiaksen og sør for flyplassen. Så målet er jo å klare å slå gjennom fiendens stillinger og være på baksiden med kavalleristøttene fra høyden. Fellesbestemmelser.
samlingspunkt vil være Louis. Alternativt samlingspunkt vil være Boston. RO, ild på lagførers ordre eller selvforsvar. Unngå skade viktig infrastruktur. Feltrop for kvelden er Peter. Tilsvar er Nedrebø. Bytte til alternativnett er Norge. Ønsket sluttilstand er oppnådd når Arnoldstein Airfield er sikret og overtatt av Strike Group Valkyrie. Administrasjon og forsyningstjeneste. Lagene settes opp i henhold til COP med de tillegg som går frem av ordren eller som er innenfor lagførers frihet i forhold til oppdrag. Etterforsyninger kan ikke forventes før operasjonen er over. Materiell. Vi er satt opp i henhold til NTF sin COP. Vogner til kavaleritroppene samt to feltvogner er allerede på Pantera. Sanitet. Evakueringspunkt er opprettet i Farp Bovek med Medevac på standby fra KNM Raude. Sanitetsstøtte underveis utføres i lag og troppene. Og troppen. Samband. Som før. Samme alternativnett som før. Stridsledelse. Sjefens plass vil innledningsvis være med i infanteriet, deretter hvor det er mest oversikt og mulighet til å påvirke operasjonen. Arverekkefølge. Infanteritropp er som følger. Lagfører 1-pappa, lagfører 2-pappa, lagfører 3-pappa. Arverekkefølge i kavaleritropp settes opp av troppsjef der. Arverekkefølge i NTF, 1, deretter 2-1, deretter etter ansiennitet. Ordre slutt. Spørsmål? Hei, pappa. Vær så god, Ragnar. Hvor er det sånne 7 flyplasser på denne øya? Det er ikke et spørsmål til en løytnant i det norske forsvaret. Det er en spørsmål til administrasjonen i Pantera. Andre spørsmål? Ingen spørsmål? Det er bra. Da er det bare å gjøre seg klare. Vi tar en liten samling etter at vi nå har kommet ut på der vi skal. Kristiansen? Ja, der ja. Det er flaggsangen som gjelder her, ikke sant? Ja, da gjør laget seg klare, og så benytter de seg av flaggstangen bakpå KNM Raude, og så melder de klar når vi er ute ved opp... startsted, startstreken. Kjører dere RFK i dag? Ja, ja. Samtlige håndtropp kan rekruttere ut, så lenge du har med alle tingene. Har du plass til en NHA? Det er ikke så du dropper, jeg har en NHA, jeg skal bytte denne skoppen. Skal du si? Nei, jeg har ikke hatt. Nei, det går fint. Kan du ta en? Sorry. Jeg er på NHA 40 kilo. Bra. Jeg tenker at vi kan ha en sånn. Du kan sikkert kroppen opp, ja. Ja, for jeg har liksom... Ja, fuck, jeg gjør det. Jeg føler det kan bli mye skyt. For eksempel så er surgical hit. Jeg har 7... Du har... 7 mags. Hvor mange magasin til? Du har 8 til sammen da. Jeg har 6%. Har du mulighet til sikkert å ta med en granat han har i det? Akkurat på granser deg. Er en trenching tool hvis det er ingen... Ja. PV, eller... Eller med en trenching tool. Ja. Ja, det har jeg også tatt med i dag. Ja, vi trenger mange. Men jeg har i hvert fall en H-granat for deg i seg. Men da er ikke cable cutters. Ja, det hører jeg med. En som glemmer da, at du må ha 2 H-granater for å ta ut i stridsvognen, eller hva faen til isatt. Jeg er klar. Ok, så skal jeg bytte den ut med en H-AT da. Nei, jeg har H-AT i RFK for før da. Det er riktig. Er det den som heter... Vet litt. Så har jeg en H-AT. Skal jeg ta den med? Det er den som er 230A, ikke sant? Da har vi 2 H-AT og 2 H. Ja, men jeg er 41 kilo hvis jeg har det. Så det er liksom spørsmålet. Du må ha 230A. La meg dobbeltsjekke det. Er det ROS vi skal ha? Ja, jeg må. Ja. 30 rounds da, nok er mot det 5-5-a igjen. Elvis? Ja? Det er 230A vi skal ha på de LMG'ene, ikke sant? 5-5-a, ja. Det er det som får deg til å veie så mye at du har 3 granater.
230 PBS heter min. Ikke A? Ikke A, nei, så vidt jeg husker, så var det på... Det heter 762, ja. Ja, den har hørt. Og du har 6 magasin. Jeg har hørt det. Nei, men den god da. Da har vi det riktig. 98 radiosjekk. Ja, men det er... Hvis jeg er 5 døgn. Ja, med svarte 1000. Jeg tar droppen en par ut i røyken. 1000, ja. Det er bra, fordi at vi blir... vi har bare en LMG, vi har en av alle rollene. Kittet i dag når vi kjører T-formasjon, så blir det basically å kjøre linje med deg bak. Er det noen som har plass til nightvisionene mine? Jeg ser at dagen er klokka snart 3, så da tenker jeg på at det blir kveld snart. Jeg går på leting etter... Ha den på hjelmen, du. Nei, de er på Boston, du. Du får ta en sånn filerister i for å gjøre ting på hjelmen. Nei, det var å ha med vanlig hjelm i stedet på hjelmen. Jeg ditcher flashbangene og røykgranaten, da var jeg akkurat innenfor. Jeg vil heller at du ditcher alt annet enn røykgranaten, men det, bare la det være nå. Ja, men det er spørsmålet om plass her. Jeg får lov til å ditche drenching full, så da blir det den. Og si det sånn, følelsen, du hadde ikke fått lov til å ta den med deg. De røykgranaten, det er shit som redder livet ditt. I know, men det er akkurat så jeg kan ikke gå med 42 kilo på meg, eller 41,9. Jeg kan ta 39,9. Da beiler vi igjennom flagget. Jeg kan ta noen ut av magasinene dine til Håkon. Det var sneaky. Jeg kan ikke ha. Hvis du givner 2 ut av dem, for du hadde 6. Ja. Der er han. Hopper bare igjennom. Vi starter for der vi kom. Nei, jeg finner dem. Amen. Er det feil? Jeg liker det, Andreasen. Det er ikke egentlig noe behov for å... Hvis du skal få lov til å være skitter enn så lenge. Dere, hva? Petter! Hei! Vet du hvorfor de ikke bruker norske kamo-embeon? I henhold til situasjonen. Bare... Jeg vet ikke om vi skulle ha med en bedre del av det. Du vet ikke noe om det. Den har hørt. Sånn er den igjen. Igjen. Igjen var igjen på båten da vi dro. Sånn. Jeg spør om vi skal ikke bare finne oss ut... Ok, Agne er her. Vi skal bare finne oss huset og sette oss i mens vi holder på å si oss klar. Vi kan gå og sette oss med en av Mercedesen. Det er grei. Likter dere de? Å nei. Jo. Men er ikke det feil kamo? Jo, de har tatt feil kamo. Dette er 2, pappa, du er sterk og klar over. Til krysset der borte. Dette er 3, pappa, du er sterk og klar over. Dette er 1, Victor, sterk og klar over. Jeg bare sitter litt her oppe, håper det er greit. Det er 2, Victor, sterk og klar over. Mottatt fra samtlige, og samme rapport tilbake, 9-1 slutt. Gjør det. Jeg skal sette meg her. Alternativet er jo den som står her da. Jeg har bare 2, jeg er her. What? Nei, du skal ha 3? Nei, jeg har bare 2. Dette er den andre. Shit. Hvor er han? Der. Åja. Jeg har bare 2. Hvor legg det? Ja, nei, den har hørt. Ja. Nei, da er det vel en bug i en plass. Nei, det skal være en med full norsk vinterkammo. Den igjen, jeg husker tilbake fra samtidige, så da borte jeg på plass på Boston, igjen selv. Da setter jeg på taket på bilen. Ja, dette er en pappa på plass, slutt. Og denne er at jeg har glemt rett og slett å legge den i... Vi er på plass. Jeg
vil bare være... Jeg vil ta en på laget. Jeg ser på fire her. Se på på her, vi på stedet. No. Kristiansen, det kan hende at jeg har glemt å legge dem inn i... Hva den heter? CFG-patches. Ja. Da vil han bare være i editoren. Prob. Hvis du trenger ekstra blod, så har jeg det i sekken. MB-en, gutta. Victor, er det her? Sorry, Nederbø, jeg glemte å sende med den hvite malingen av kommonettet. Ja. Vi trekker unna denne bilen. Nederbø, du blir plutselig uendelig mye mer autoritet når du stod foran den MB-en. Det er noe man mangler, føler du? Det er ikke bare meg, sa jeg. Ja, er det... Skal vi se, da har vi... Filling på meg. Det er Peter, ja. Hva faen, her er det. Kan du bare sette meg opp på bilen igjen, eller? Ok, så ikke at dere skulle ha lyst til å høre på de greiene mens vi laster på vogna. Det er bra, da har vi 1, 2, 3 mappa. Victor, supert. Er det noen som ikke vet hva planen er nå? For å gå litt mer i detalj, så vil det som skjer være følgende. Victor vil bevege seg vest fra vår posisjon langs veiaksene mot disse høydene. Høydene er jo da 83, 106, 110 og de rundt. Nå er pekeren fungeret. Så bra. Supert. Ja, Victor vil da bevege seg hitover. Dette er jo da sikkert lende, og ligge på i sørsiden av brinken her, i påvente av at operasjonen skal settes i gang. Infanteriet vil bevege seg langs veiaksen. Vi kommer til å ta og sikre Lewis. Junior? Ja. Gi faen i å trykke på kartet. Lewis. Vi bruker Lewis som samlingspunkt for før vi iverksetter resten av operasjonen. Så snart vi har tatt Lewis, så vil Strike Group Valkyrie initiere sitt angrep mot Arnstein Airport. Så snart det er satt i gang, så forbereder vi angrepet mot Parker, og derfra, så snart vi har et brode der, så vil vi bruke det som et punkt for å gå videre inn mot Arnoldstein. La meg tegne litt. Det er ikke veldig godt innsyn fra Parker inn på flyplassen, og motsatt. Så det er ikke store høydeforskjellen. Det vil det med stor sannsynlighet være. Hvis vi har litt flaks, så vil størsteparten av fienden være på vestsida, samtidig som QRF-en forhåpentligvis vil være har reagert og befinne seg på samme sted. Det vi må være forberedt på, det er grunnen til at jeg ønsker å ta Parker, er for at vi skal være forberedt mot et eventuelt motangrep eller motstøt fra fienden fra øst, hvis de befinner seg der, noe som utifra kartet ser ut som det kan gjøre. Så vi vil måtte ta Parker for å få et utgangspunkt og gode stillinger for å eventuelt slå tilbake mot støtet før vi går videre. Er det forstått? Er det noen som ikke skjønner oppgaven? P. Hansen, hva er det første vi skal gjøre? Ja, Lewis. Skoglund, hva skjer etter at vi har tatt Lewis? Da innledes skinneangrepet fra vest, og så skal vi ta Parker. Ja. Og Ragnar, etter at du tatt Parker, hva skjer så? Ragnar? Jeg var mute, da tar vi flyplassen. Ja. Samtidig så må jeg forberedt på motangrep fra øst. Victor, hva er deres oppgave under hele operasjonen? Vi utmanøvrerer i øvrige lende, og vi iverksetter støtte fra lengre hold inn på fiendtlig trussel i operasjonsområdet. Supert. Jeg regner med at det ikke er noe forskjell på antall lagsmedlemmer i hvert lag per nå.
betyr at en pappa har fire mann, to pappa fem mann, tre pappa fem mann. Da ønsker jeg tre pappa på en feltvogn sammen med troppsjef. Jeg ønsker en og to pappa deler den andre feltvogna på vei inn mot Lewis. Jeg ønsker også at vi setter av før vi kommer inn til Lewis for å gå inn i Lewis til fots. Jeg tar denne vogna her sammen med tre pappa. Da er det bare i verksettet. Vil kjøre. Den er vel den som er på baksida her. I rett vest. Nedre bøde må... Remind. Ikke er lov å kjøre, Ragnar. Ragnar? Ja? Jeg tror ikke det er for du plukker ut en sjåfør, hvis ikke du kjører selv, da. Jeg vil kjøre. En er god. Hopper ut av en av bilen, så døra lukker seg. Jotte, dette er 9-1. Meld fra når du er klar. 9-1 slutt. Får du ned på sendingen her, Båke? Ja. Problemet er at det bare plass til fire stykker til. Nei, ikke den. Hva mente jeg skulle ta opp bort da? Sendingen her, Båke. Åh, sånn? Sånn, ja. Jeg trenger luft. Jeg har på så jævlig mye klær. Jeg trykte feil. Jeg var plutselig så kom vi nettopp på panser. Jeg trenger luft. Er det bra? Ja. Du har et problem. Ja. Vi får ikke plass til alle på bilen. Vi har plass til flere her. To plass her. Ok, ja, da får jeg et lag som jeg nevnte å sette på med dere da. Da er de endelig klar å finne meg. Jeg skal følge. Hei, dere fant meg til slutt. Eller skal jeg bare følge veien? Hvor skal vi? Du bare følger veien. Ja, der er det som. Vi skal sette opp på denne bilen her. Hvem er det som er sjåfør? MB'en er litt offroad, men ikke så offroad. Nei, men sier det på siden av det en gang. Nei, kan jeg få bytte bil? Elvis er sjåfør. Jeg blir mobbet her. Alright, ny 8. Øreplugget inn, laddvåpen, radiosjekk etter list til slutt. Hallo? Ja, skal vi svare med dere i dag? Ja, hyggelig. En pappa og to pappa klare. Ragnar, er dere klare? Vi er på. En Victor, det er 9 dag. En Victor svarer. Da, til en Victor og to Victor, da setter infanteri i mars. Ja, vi skal kjøre mot punkt Lewis. Jeg har lyset av på. Vi trenger vel ikke lys. Bare slå dem av. Nyen. Jeg kjører ut veien her som blinker. Til 1, 2 og 3 pappa, da er det bare å sette i mars 9-7. Hvor er det med en 4 pappa også? 9-8, 1 pappa og 2 pappa front 20 kilometer til vi kommer ut av byen. Jeg zoomer på Androiden, så ser jeg at det er 1, 2, 3 og 4 pappa. Ja, 9-8, dette er 9-1. I det første kjøretøyet. I troppen i mars. Jeg ser bare 1 og 2 pappa. Ja, skal jeg melde til Ella at vi har med 4 pappa nå? 9-8 øker til 300 kilometer slutt. By the way, pappa, er det noen av dere som har et problem med soundboard til passende tidspunkt? No. Du mener upassende tidspunkt? Nei, passende tidspunkt. My god. Så Victor 1, Victor, du kommer til å sette mars 20 km i timen, så er det bare å følge på min fra når klarer vi. Igjen, har du noe imot litt kjøremusikk? Så lenge du får meg til å se kulere ut, så er det helt klart for meg. Ja, den er god. Kommer ned. Da tar jeg på meg brillene. Vi har mottatt fra 9-1.
360 sikring. Ja, det var nordvest. En och två Victor, detta är 9-1. Vi tog nettopp, vi blev nettopp beskutt från nordvest från vår norra position. 9-1. En pappa önskar att dere sätter upp en stillinger mot nordväst, men storpappa manövrerar runt och försöker få bättre insyn på denna fientliga stillingen. Trepappa önskar att dere sätter upp stillinger i höjden mot öst. Jag känner. Där då. Hvem er som hotmiker? Ragnar. Det er pappa her. Jeg foreslår heller at vi går opp i vest, ikke i øst. Jeg tror vi får bedre innsyn på fienden derifra over. Ja, det er mottatt. Dersom du ser det mer hensynsmessig, så iverksett. Jeg trepper på det nå. Trepper på trekk mot vest. Uta fot. Dette er 9-1. Jeg gjør oppmerksom på at Victor finnes oppe på høydene i vest, en del 100 meter. Så sørg for PID før avfyret mot vogner og beltegående kjøretøy. Min slutt. 9-8, det er husene som er trussel. Jeg hører også beltevogn. 9-1, dette er 2 pappa over. 9-1 svarer. Det är pappa. Vi har en bunker ser ut som den är tom direkt söder på höjde för oss. Det är något vi borde bekymra oss. Så jag tror för. Nej, grön. Nej, åter vi fortsätter längre västerut så träcker vi runt och flänker den. Mer vidare till Victor ser om det är möjligt att få insyn och förslag. Ja. Vi skulle lära enemigen ligga här och skjuta nedover mot huset och så pressa han hela vägen till vi klarar att komma oss upp på fjället. Sånn at han tror at vi står der nå og skyter etter han. God tanke, men det eneste så blir det å skje at LMG-en blir jo død. Topappa, dette er 9-1 år. Det er sant. Topappa svarer. Hadde det vært menneskespillere, absolutt. Den bunkerstillingen ser ut til å være sør for veiaksen som går sør for vår stilling. Det betyr at den da er i området som skal ha vært sikret over. Ja, men mottatt av topappa. 9-1. Jag ska bara ta peak även här. Är det strid så inne på den närmaste? Ja, den närmaste från nordöst, men nordväst. Ja, den är obehaglig nära. Treppa på det vi gör. Vi kommer till med här nu här. Vi kommer till med. I retningen är peken nu 5-7 grader så har vi husen. Det jag tänker vi gör att vi går ut på en slags linje med Kitty ett gott stycke bak oss. Och går från trä till trä. Övlig linje, bara se vad du får till. Håll däcket hela tiden.
Bare spre dere ut og ta hvert sitt trær. Jeg begynner å gå. Viktigste blir å finne seg et eget dekke. Vilket tak. Au. To pappa ønsker at dere beveger dere retning Gitte Jespersen er nede. Pappa, vent litt. Nian slutt skille. En pappa til 9 år. En pappa svarer over. Jeg ønsker at dere bygger dere mot byen parallelt med to pappa over. Ja, det er positivt. Vi iverksetter med hvert over. Nian slutt. Nian 3 pappa over. Nian svarer. Det bara bär, vi har dominerat tagtoppande. Jag kan på. Ja, det har mottagit en och två på allerede på väg in mot Lewis. Ja, tre på den har hört. Då fortsätter vi hålla däck från toppen här. Det har mottagit en. Finn dere stillinge og dekk ned på byen så godt dere kan. Minus en vogn. Det er svart godt. En Victor til 9 år. En Victor svarer. Vi hører strid og et kjøretøy bekjempet. Hva er deres status? Det er en Victor. En list på tak. Friendly i byen nu. Jenta siste over. Det er en Victor, to Victor er slått ut over. Ja, det er mottatt nedskjøtt. Status i laget. Jeg vil for så vidt trenger litt syring etter hvert. Har vi noen innsker her? Sitte. Greit med deg, junior. Ja, jeg var litt skadig i hodet. Junior Jespersen, du går på linje ned til byggene. Rett nordøst. Det er pappa, det er 9 år. Det er pappa svaret over.
hente disse og kjøre det inn i Lewis og... Trekk mot feltvogne. Ja, tre papper denne mottatt. Vi kommer nå. Ja, tre papper skal kjøre feltvogne. Litt får du bært siste mannene. Enviktor svarer. Har du noe, har du identifisert hva som slo ut to Viktor? Negativt, min nåværende analyse er at det er en stridsvogn som opererer noe nord for vår posisjon. Ja, det er mottatt. Vil samtidig informere om at det er lydobservasjon på kjøretøy nord for Lewis. Over. Du sitter på? Ja. This is Viking over. Nien, dette to pappa over. Vent slutt. Det er det andre med Benz leverer Edderbøte sentrum. Approximately 2 minutes until we are ready for go on next phase of our operation. Over. 98, vennlig kjøretøy, kommer du på 7. Hva faen jeg skrudde ned all lyd her om dagen? Stemmer det, det er derfor jeg ikke hører en dritt. Working out. Herregud. Jeg går inn i 1000. Topappa, at det er 9 over. Topappa, svarer over. Du kalte... Ja, jeg skulle melde fra om at Lewis er sikra over. Ja, det er mottatt nyhjert. Jatte, dette er 9-1. Jeg ønsker at samtlige fotlag sitter oppe på samme feltvogner som sist og gjør klar til neste fase av operasjonen. Meld fra når klar. Over. 9-8, rettelse til siste. Jeg ønsker at alle fotlag gjør seg klar uten å sitte opp på feltvognet. Vel fra når klar, 9-7. Ja, 9-8 gutta, vi skal gjøre oss klar. Vi KTS over. Skoglund? Ja. Nope, vi KTS. Ja, det høres ut som er rett her, ja. Jeg står rett her. Vi tar på de hanskene. Var det du som ble slått ut, Jespersen? Ja. Var det du som ble fucked? Jeg ble skikkelig. Jeg er ikke bare Jespersen. Fint. Nei, vi skal... Det er ingen. Meld fra når klar. 9-8, 9-8. Dette er 9-1. Meld klar. Meld fra når klar til å flytte videre. Jeg vil informere om at vi flytter videre til fots 9-1. Sur du meg, Kette? Når du har tid. Kjøretøy i front, slutt. Ja, det er to pappa, jeg er klar, slutt. Er vi klar nå? Ja, tre pappa klar. Ja, 9-8-3 pappa KTS. Tatt fra samtidig, da melder vi inn til Strike Group Valkyrie for å gjøre klart til angrep. Så snart vi hører strid. Et nordvest for opposisjon, så melder jeg fra, og vi forbereder vårt angrep 9-7. We are ready to go on our next phase of our operation. We are waiting for your feedback on when the attack is initiated. Over. Hvor du har tiden, Edrupe? Ja, 9-8, vi gjør oss klar for utmarsj mot nordøst. Du ser på kortet.
foreslår at trepappa tar seg en tur rundt her og gjør seg klar her en plass for det angrepet. Parker, neste punkt, så fort vi hører strid i vest-nordvest, så skal vi inn i Parker. Trepappa kom med forslag om å gå i teig mot Parker. Det støtter jeg for så vidt. Vil anbefale at vi faktisk sender to pappa. En pappa også, og to pappa går da nærmere aksen. Jeg ønsker samtidig at vi holder oss utenfor selve aksen, slik at vi kan gå i skjul dersom det er nødvendig i all den tid hvor vi hører kjøretøy i nord. Der er det i gang. Er det forstått? Ja. Det betyr da at tre og en pappa går lenger mot øst. To pappa beveger seg da litt mer direkte mot pappa. Ja, vi bare går rett mot markeringen mer eller mindre. Ja, i verksett. Ni åtte tre pappa, vi begynner å følge lilla linje. Da lett jeg også senke våpen, beveger oss i en blob. To pappa, tre pappa, over. To pappa svarer over. Tre pappa det var du som skulle bli med oss, ikke sant? Nei, det var en pappa. To pappa skulle gå inn i skauen rett mot punktet. Over. Ja, tre pappa, den har hørt. Skille en pappa, over. Ja, en pappa svarer over. Tre pappa foreslår vi går igjen et par samlet blobba mot AO, over. Ja, tre pappa her, det kan jeg. Jeg liker å bruke blob-formasjon. Det vil si god spacing, men ikke noe direkte formasjon. Jeg foreslår vi har to blobber ved siden av hverandre relativt tett for å ha ekstra mye firepower over. Ja, det har jeg forstått. Vi trekker ut på deres høyre side. Ja, tre pappa her, den har hørt. Vi tar til å gjøre holdt her, så vi kan få innsyn. En trepp opp over. Vi kan svare. Hjelp opp her, vi har tilfeldigvis fått veldig godt innsyn på Parker. Det er ingen liv å se her, over. Ja, det er mottatt, over. Hjelp opp på slutt. Det er pappa, det er 9-år. Hjelp opp på svaret, over. Sett i marsjen. Har dere samtidig innsyn på veiaksen som kommer fra? Ja, hjelp opp og vent litt. Hjelp opp her, du ønsker veiakse fra vest mot øst. Jeg spør meg, har dere innsyn fra deres nåværende posisjon på veiaksen som går fra øst mot vest inn mot Parker? Ja, tre pappa her, det er delvis mye dekket av skogen. Ragnar? Ja. Da dekker. Skille 9-8, vi har en pansret kjøretøy på tur sør-vest fra veieksen på Parker. Den kjører nå mot Opapa, over. Du klarer ikke kjapt å se hva som er der borte? Liksom i kanten av dammen?
i stilling. En Victor, det 9 år. Nei, det ser best inn, da. Ragnar, har dere innsyn på Parker? Det mot 3-10. Det synes jeg nå... Det Victor, negativt. Vi har litt vanskelig å hamle opp med fintlige stridsvogner. Akkurat nå tar ganske... Det er antiluftutstyr, det er ikke i bruk. Skarpskyttere i nærmeste rødt bygg minst. Nærmeste rødt bygg, Peik. Det minste røde bygget til vår venstre. Ja, ok, men vi trenger ikke å tenke på det. Vi tar Parker først, det er klart å ta ned. Jeg har synet på en APC inne i byen lenger. Ja, men ikke i Parker. Nei. Ja, Hansen? Hansen? Se på kartet. Jeg vet ikke hvor mye du har fått kikket ned her nå. Nei, jeg har ikke kikket. Okay, den byen her er basically clear. Ja. Men det er en panservogn som har kjørt oppover her, muligens oppover Lewis. Ja, riktig. Det jeg tenker ser lurt av oss nå er å pace så fort som mulig inn i denne byen, få satt opp stillingen til å kunne ta ut den dritten der. Ja. I tillegg så er det veldig mye styrke her. Jeg foreslår ja, egentlig ja, at vi har så blob som mulig med dekker rundt oss hele veien når vi går, fordi at hvis den spotter oss den pansra vogna, så er vi litt fucked. Ja, vi får bare prøve å høre seg som den er veldig nordvest for oss for øyeblikket. Ja. Vi får bare trekke oss ned i dalen her og prøve å bruke så mye dekk og skjul som mulig. Ja. Ja, 9-8, vi setter i mars igjen, da er personen som leder han prøver å holde oss så godt i dekket som mulig. Husk spacing. Hvis den tingen begynner å skyte på oss, så dør alle som er nærheten av det nedslaget. Nye en 3-pappa, over. Nye svar. Ja, 3-pappa er... En og tre pappa kjører nå i dekket ned til Parker, da vi vil forsøke å ta opp stillinger for å bekjempe den pansra vognen og eventuelt annet som kommer innover. Ja, det er mottatt over. Tre pappa på slutt. To pappa, dette er 9 år. To pappa svarer over. Jeg ønsker at dere forblir i deres nåværende posisjon frem til en og tre pappa har kommet inn i stilling nede ved Parker før vi prøver å bekjempe stridsvogna kjennover. Det er imot at du har forstått at to pappa over. Kom igjen. Har du to til AFK, eller? I en slutt. Det er to. Hobbit, ikke inn igjen. Ja, det var også. Forskjellen er stupid. For meg så er forskjellen på linjerekke litt sånn som forskjellen mellom opp og ned når du reiser sørover eller nordover. Andre, se det er Jespersen som er i front. Jespersen, bare stikk hodet ditt opp først. Du trenger ikke å vente på oss. Bare gå på. Og du er prøvekanin her. Burde ikke vi stoppe litt unna nå? Er det god nok spacing? Hvis han ikke er drept til vi kommer opp, så går det fint. DMP kommer drept. I 8, ta dekket. Legg dere ned. Ifra når vi har mulighet til å løpe. Vi får ikke ta den ut med en M72. Jote, spurt. Inn til byen.
En poppa, tre poppa, over. En poppa, svar, over. Tre poppa er spurt nu, over. Det er mottatt, over. Tre poppa, slutt. Hansen, ja. Akkurat på hushjørnet her, på egentlig kanten her, så er det en god plass å få tatt ut denne panservogna. Jeg foreslår at vi setter opp begge våre RFK til å skyte på den samtidig. Ja, og du vet jo hvor den patrullerer. Ja, den patrullerer på veien her, så den kommer til å komme rett mot oss her igjen. Ja, montat. Andreasen, bli med RFK-skytter til trepappa. Andreasen, Andreasen er her. Hei, Thomas! Samkjøringen der blir bra. Ja, ja, lurt problem. De burde ha en styrer med seg. Jeg har en. Jespersen. Ja. Eller vil Steffen snu det? Steffen. Det er samme for meg. Det er bare, gå still dere opp sånn at dere ser veiaksen som går vestover. Ja. Jeg vil ha deg inne i huset der. Det er begge andre av dem. Du kan gjemme deg der med gitt. Den skal jeg være med på. Godt, kom til Steffen. Ja. Kom dere hjem. Jespersen, finn du oss et fint i nærheten her. Bare finn dere et hus, så kommer jeg etter hvert. Hadde du hørt, kommer jeg etterpå. Andreasen, bare still deg opp og gjør deg klart å skyte. Har han ikke rangefinder? Skyt samtidig! Åh, for fuck's sake, jeg kan ikke skyte den jævla dritten! Ja, han er bak huset, ild. Gult hus! Jeg kan ikke skyte noe, ikke se! Ja, han er bak, du har ikke sett! Ja, at vi har tatt agro, hold dere i dekket. I 8, han kommer røst for oss. Og krem 72, så er det bare å clear bak dere og skyte på den. Pass på Hansen. 72 kommer her. Er du klart bak meg? Jeg er klart. I 8, det er 9-1. Er det noen som har laser i lagene sine? Jeg gjentar laser. Laser designator i lagene. Ja, tre pappa her har laser, men vi får ikke pointa på den over. Ser du den, Ragnar? Ser tuppen han. Jo, ser den. Det hørtes ut som trepappa kjøyt på den. Men dette er en Victor over. Andreasen er nede, men vi kan ikke redde han der han ligger for øyeblikket. Nye svar. Det er en Victor. Vi har jobbet litt oppe i høydedragen i nord, uten særlig suksess. En fintlig stridsvogn er bekjempet. Vi kommer til å trekke østover og komme i bakkant av dere, eller følge deres fotspor gjennom Lewis, her kjenner vi. Det er mottatt og forstått. Vi vil videre informere om at vi har observert to fintlige stridsvogner nord for flystypa, rundt punkt 6, over. Dette er en vektor, den er mottatt over. 9-1 slutt, skille trepappa, det er 9-1 over. Trepappa svarer over. Jeg forstod det riktig at dere hadde laser designators i trepappa, over. Trepappa er den negativ, hadde ikke det allikevel, over. Jeg har. Det er mottatt 9-1 slutt. Bruk siste, vi har det, over. Gjenta siste, over. Trepp opp her, vi har laser designator. Ja, det er mottatt. Jeg ønsker at dere markerer med den stridsvognen som er nord for FOB-en i østenden av flystripa. Trepp opp her, hvis det er den som basically er på toppen av oss, så får vi ikke markert den over. Ja, det er mottatt. Har dere da i tilfelle mulighet til å markere selve FOB-en over?
Trepp opp her. For øyeblikket så har vi en pansret vogn som jakter oss inn i byen, og vi prøver å sette opp felle for å ta den med diverse antipanser over. Så har du øye på hvor den ble, ja. Pappa, dette er 2 pappa, over. 3 pappa, svar, over. Dette er 2 pappa, til deres informasjon, den vogna som jakta dere i byen har trukket seg tilbake vest, nordvest, over. Den hadde vel tatt for mye skade, så det ut som, over. Ja, 3 pappa, den er hørt. Forblir dere i en posisjon der dere kan gi beskjed hvis den kommer igjen, over? Den mottatt vi forblir her til. Eller vi får beskjed om noe annet, over. Til 9-1, 3-pappa, over. 9-1 svarer. 3-pappa, er du ønsket laser targeting på hva for noe, over? Nord-nordvest for deres posisjon, rundt punkt 6 på kartet, så står det 2 fintlige stridsvogner. Har dere mulighet til å designere disse med laser, over? 3 pappa her, gi oss 3-4 minutter, så skal vi få se. Over. Det er mottatt. Jeg ønsker at dere bare gjør dere klare og melde fra, dersom dere får innsyn over. Ja, 3 pappa her, den har hørt, over. Ja. Vi så den ganske bra fra hillsiden her i stad, tror jeg. Men det er mulig at du klarer å få noe innsyn videre inn i byen. Jeg tenkte den butikken. Jeg hadde laser. Det er ikke det her. Du har ikke laser. Er det noen som har en rangefinder på seg? Ja, det er. Jopp. Ikke rangefinder, men jeg kan måle sånn, så hvis det var. Den som har laserpeker. Negativt. Ah, ja. Du har jo en sånn. Ja, men det er ikke laser på den. Ikke kom hit og hiv fra deg den du har, så bytter vi. Jeg er nordvest for deg. Da kom inn til veggen. Samtlige kan samles her. Tusen takk. Jeg synes vi burde få litt sprengning og litt sikring, for nå er det bare fette kaos i hodet mitt. Det er ikke kaos, for det er ikke fiend der. Ja, men vi har en deg av en der, og det blir... Ja, 3 pappa, det er 9-1, hintlig stridsvogn på vei inn i... Andreasen, gå på det hjørnet der og gjør klar RFK-en mot vest. Still han på 100 meter. Ok, yeah, han er grader 255 bak de røde husene. 255. Ragnar, du kommer til å bli tatt av Black Blasten til Andreasen nå. Ja, den hørte. Andreasen, trekk deg ut her med meg. Andreasen har 3 pappa trekker seg til butikken som er nord for oss. Vi har en fintlig FV. Som beveger seg på veien. Samtlige 3 pappa, bare kom dere til butikken. Ser ut som rettelse mellom Parker og deres nåværende posisjon. Gjør det veldig vanskelig for fotlaget vår å bevege seg i området. Har dere mulighet til å håndtere dette på noe som helst måte? Over. Ned på knær når vi går inn. Vi skal se om vi kan få gjort noe med den vognen, over. Junior tilbake. Junior, spring og hent Andreasen. Fintlig sett som har beveget seg ut av Parker. Ta ut av Parker. Fuck. Ok, får en låser designatoren. Hvis Kitty sin, vent da. Jespersen, tar du kontroll over de resten av laget mens jeg går og peker og får satt opp noen lødde sikring? Jeg har bare laser på våpenet mitt da. Jeg kan ta en. Det var det du tenkte på. Goddammit! Er det ingen som har den der klassiske rangefinderen? Stridsvogn
Jespersen, bytt med meg den der, den som du har. Jeg har det i det andre nedslag før ikke. Den her er gul, så tenker jeg. Tre papa, det er 9-1 over. Tre papa svarer over. Vi har nå Victor på plass, og de forsøker å bekjempe denne fintlige stridsvognen, mens dere fortsetter. Er det noen som har sjekket han utenfor? Jeg hører stridsvognen rett opp i gata her. Rangefinder, Destinator, whatever. Valkyrie, så jeg ønsker at dere gjør dette snarest mulig, jeg kjenner. Junior? Junior? Nei, Nien, tror jeg pappa, om du sendte en melding til meg nå, så ble jeg bare en liten del hørt over. Jeg gjentar, vi har... Er det ikke safe? Vi har kun et lite vindu, hvor vi har artilleristøtte fra Raude og Valkyrie, så jeg ønsker at dere får øynene inn på å få laser på FOB og stridsvogn nord for denne, så snart som mulig. Jeg kjenner over. Ja, treppet på denne mottatt, men beklagelig nok så ser det ut som at samtlige av laserdesignatorene våre er fri for batteri. Jeg har derimot godt innsyn og kan marke dette relativt nøyaktig på kart. Ja, det er mottatt, men dette hjelper ikke våre kryssmissiler. Så hold nåværende posisjon, så kommer Tobappa ned til deres posisjon i løpet av kort tid. Nedskjøtt. Kitty, fikk du ikke med deg den tanksen som står rett oppi her? Jeg har den så langt som han får trekke seg tilbake. Er den kukkort? Han står rett rundt det hjørnet der! Nei, så jeg skal prøve. Men han like hadde ikke noe Destinator, så. Hadde hittet han meg? Andreasen, stikk ut. Gjør klart å skyte. Har du range og alt? Nei, cirka 100 meter, den driter. Ja, det er 100 meter. Hør skuddet når du er comfy. Ikke hør på ordre. Kom deg ut der og skyt. Du kan ikke gå for langt bak, for at vi blir et target til panservogna som står. Løp inn i huset. Hvor mye skal den dritten der tåle? Kitty, jeg trenger medic. Da må jeg hette backblast. Ja. Kanskje ikke lurt å stille på bak. 9-8, 9-8... Fintlig APC bekjempet rett på utsiden av Parker i 9-1-7. Good job! To pappa, det er 9-1-over. Fintlig APC ble bekjempet ut av det der. Ønsker vi at to pappa beveger seg ned til 1 og 3 pappa snarest mulig over. Jeg vinner mot at du har to pappa over. Og det er 9, altså. 9-1-7. Takk. Den ser veldig lite eksplodert ut. Den ser om turret å snu seg. Det er det jeg bryr meg om. Kanskje turret er stadig ut. Hvis turreten er tatt ut, så går det. Men det ser som driveren har tatt ut da. Ja, driveren ser tatt ut. To pappa, det er 9-1. Vær opps til åpne skill fra siste stridsvogna i nord. Fra top cover. Så beveg dere i skjul, og med stor hastighet, 9-1-7. Klart bak. Klart bak! Ja. Klart bak! Kikkert, gutta! Du har et lag bak, det er selv du som går bak plass. Klart! Klart! Ja. Shit! Envektor, dette er 9-1-år. Envektor svarer. Da har vi bekjempet det vi kan se av fintlig panser på denne siden av flystripa. Det er jo okay. Litt i den da. Fintlig stridsvogn igjen på nordsiden som vi har øynene på. Disse engasjerer oss med toppkommet. Au! Men har ikke åpnet. Sake! Dette er det siste. Og den jeg drev på var paranoid på. Bare gå inn. Vi tar det inn. Det er mottatt 9-1-7. Skille 1 og 3 pappa. Det er 9-1. Ønsker at dere forbereder
tempering dersom dere har det i laget. Forbered HE-temperingsgranat. Ok. Ok, vi må ha litt orden her. Hvis jeg... Kitty, når du ikke behandler noen, så dekker du den døra der. Junior, du dekker hovedsakelig oppover gata der. Bare se ut av vinduet. Andreasen, bare du vent på å få granat. Verbe. Nivå, det er et barn som driver på å spyr ut overalt, så jeg må få bli AFK i litt av stund.